Jakob Sølås! Og ser på fotball der oppe. I etasjen over så brenner de dyre lik og ser voksne folk sparke på en ball som om det betyr noe. Jævlig dårlig prioriteringsevne. I går så Doffedutten, som er sjefen, eller hva faen du kaller han her, han får, vi skulle ha en live podcast. Det skulle være som et live talkshow på Cosmo. Klokka 9 på kvelden, og vi begynte å drekke klokka 11 på formiddagen. Og når det kom til innspillingen klokka 9, så var jeg påvirket av en ugudelig cocktail av pils, jegermeister, hasj og angstmedisin. Og si hva du vil, men det gjør noe med diksjonen din. Det gjør virkelig det. Men ifølge Bibelen, en intelligent person tenker før han snakker. Da var jeg jævlig uintelligent i går. Da er det godt å vite at det skal offentliggjøres. Forrige uke så var jeg med på Ylvis-brødrene. Dere liker dem, og dette kommer til å bli en fin kveld. De har et program. Jeg skulle være med, det skulle være en sketsj, det skulle være en parodi på Fire Stjerners Middag. Men fokuset skulle være på sprit, i stedet for mat. Og jeg er et veldig lille offer, så jeg var med på det dagen etter. Jeg husker ingenting. Jeg har totalt blackout-dritings. Våkne opp dagen etterpå, i senga med klærne på. Det er masse dritt på buksa mi, jeg har kloremerke i ansiktet. Jeg har vondt i nyrene fordi noen har slått meg i nyrene. Og jeg tenker, har jeg voldtatt Ylvis-brødrene? Jeg har bestemt å løste å knulle den som er gladkisten, men faen! Jeg håper det var en blonde i hvert fall. Lukta blont av kuken. Det sier folk til meg, du snakker rett fra levra. Jeg tenker det er hyggelig, men med tanke på den tilstand levra mi er i. Jeg vet ikke om det er et kompliment. Du snakker rett fra et hardt prøvd organ. Hvis jeg snakker rett fra levra, så ville ikke jeg sagt det her. Jeg ville sagt, kom med litt vann! Her! Slutt å drekke din selvdestruktive kuk. Klarer å takle det her på. Ikke som jeg må drekke for å bli morsom heller. Jeg må ikke drekke før jeg går på scenen, men jeg må drekke for at jeg selv skal synes jeg er morsom. Og jeg har mye drekking foran meg. Men da vet du er trygg på ditt eget alkoholmisbruk, når du kan sette på en uteplass alene og drekke, uten å engang late som om du venter på noen. Så før så satt jeg med telefonen og late seg ringte noen. Hvor begynner jeg av deg? Jeg kommer tredje gin tonic alene. Jeg trives i mitt eget selskap. Jeg er trygg på meg selv. Og dere er et dødt jævla publikum. Hva faen døde jævla? Jeg tror det var fredag. Vi skal komme oss igjennom det her sammen. Jeg går bak og står bak av og til bare for å få sånn. Åh, det blir litt pumpet opp litt energi. Stod bak i løpet av de første to komikene og tenkte, det her går ikke. De suger all energi ut av meg, jeg kommer til å hate meg. Jeg var i Riga tidligere i år, for å ha stand-up under... Jeg skjønner sarkasmen, ok? Slapp av. Yay til hva som helst. Du er kuksuger, yay! Jeg var i Riga for å ha stand-up under NM i poker, fordi poker er jo ulovlig i Norge. Så de må ha Norgesmesterskap i Latvia, så gikk vi for frihet. Jeg spiller ikke poker selv, men rett og slett fordi jeg kjenner min egen personlighet såpass godt. Jeg har ikke lyst til å utvide CV'en over ting jeg er avhengig av. Jeg kjenner meg selv, jeg bare holder meg unna. Men jeg har en viss sympati for folk som må dra til utlandet for å få lov til å nyte sin ulovlige hobby under lovlige omstendigheter. Ikke sant? Jeg pleier å dra til Amsterdam. Akkurat samme grunn. Forskjellig at når jeg dro til Riga, så reiste jeg med Norwegian, og da kom kaptein på fly over høytaleranlegget, og så sa han, jeg vet jo hvor mange på dette flyet som er på vei til Riga for å spille poker, og vi her i Norwegian vil bare ønske dere lykke til.
for det er søtt. Dere oppfordrer til ulovligheter på den måten. Men jeg kunne savne den pep-talken på vei til Amsterdam. Da føler du deg ynkelig i utgangspunktet, liksom. Da kunne du trengt en selvsikker kaptein som sa at jeg vet det mange på det her flyet som er på vei til Amsterdam for å drikke marihuana, spise sopp og elske med prostituerte. Tommelen opp fra cockpit. Jeg støtter dere.